Spitsbergen, som ligger foran meg her, er vår varmeste kombinert sovepose. Dette er et polarkonsept som er spesielt utviklet i samarbeid med flere ekspedisjoner til Arktis og Antarktis. Dette er et konsept med to soveposer igjen, som da brukes sammen når det er ordentlig kaldt, og når du bruker disse to posene i hverandre som det ligger her foran meg nå, så er du komfortabel ned mot minus 30. Ytterposen er en fiberfylt tresesongssovepose, men som er litt romsligere. Så den har fiber, og fiber er mer bestandig og isolerer litt bedre om man skulle bli litt fuktig. Og det er noe som er et problem om vinteren, at du har mer kondens i teltet, og det er lettere å få en fuktig ytterpose. Og da vil fiber være hensiktsmessig. Så her er det en fiber ytterpose, og så inni den så ligger det en separat dunsovepose. Og disse to er laget og designet sånn at de passer i hverandre. Fiberposen utvendig har en halvlang glidelås, senterglidelås, altså midt på foran. Lett å finne, lett å åpne. Den har varmekrage langs glidelåsen selvfølgelig, og den har ekstra materialer, litt avstivet materialer langs glidelåsen, sånn at glidelåsen glir uten å snegge i materialet. Ytterstoffet her er fra Pertex. Det er litt mer vannbestandig enn en del andre ytterstoff, så vannet preller mer av, vanndråpene legger seg mer som vanndråper, sånn at det er lettere å bare skyfle det av hvis du har kondens i teltet. Glidelåsen kan åpnes både nedenifra og ovenifra. Det kan være greit hvis man bruker det her sammen, for dette er ganske varme greier. Så hvis det er litt, bare er minus 10 eller minus 15, så kan man da bare åpne opp litt her og få akkurat litt mer luft, selv om du har en dunpose inni. Fotboksen er litt større enn normalt for å få plass til en ekstra sovepose inni, men den har den samme fasongen som det vi er kjent for, å bruke en fotboks som er hvor bena får god plass, men ikke for god plass. Det skal være ekstra isolert. Hodedelen i ytterposen er også med litt mindre åpning enn en sommerpose vil ha. Og det betyr at den er lett å stramme inn, ikke mye snor som trengs for å stramme inn ytterdelen. Veldig ofte så vil man kanskje ha ytterposen åpen, og så stramme og slakke i inneposen. Når vi åpner opp denne, så avdekker vi herligheten som ligger inni her. Det er da en dunpose med høykvalitetsdun, ca. 850-900 gram med dun. Og av ordentlig god kvalitet. Så her holder du deg god og varm, og hvis du bruker denne posen alene, så er det en minus 15, minus 16 sovepose. Det er komfortabel. Og da den fiberposen og dunposen kombinert, så er du som sagt komfortabel ned mot minus 30 uten noe særlig problem. Dunsoveposen har en litt kortere glidelås på siden. Du trenger ikke en veldig lang glidelås på en vinterpose, men den må være lang nok så den er lett å komme inn og ut av. Den har også, som våre andre dunposer, en god varm krave langs glidelåsen for å hindre luftgjennomgang, og den har det samme avstivet materialet langs glidelåsen, sånn at glidelåsen glir lett selv når du ligger inne. Ikke bare når jeg står her og viser, da er det veldig lett. I tillegg så går glidelåsen litt høyere opp, sånn at den sitter ikke på siden, den sitter litt høyere opp her, så den er lett å finne og få tak i. Og da har du den innerposeglidelåsen her, og så har du ytterglidelåsen her, som er senterglidelås. Så det er lett å finne og lett å bruke. I tillegg til varmekravet langs glidelåsen, så har du også en nakkekrave, som hindrer at varmeluft går ut av soveposen. Den holder seg inn i soveposen. Den har du muligheten til å lukke igjen med trykknapper, eller rett og slett, jeg bruker den ofte at jeg ikke lukker den, for den tetter godt nok, sånn at varmelufta forsvinner ikke ut. I tillegg så har du også, på denne inneposen, så har du en relativt liten hodeåpning, og det gjør at det er enkelt og greit å stramme. Det er ikke masse snor som henger seg opp i ting.
Det er også en ekstra krave rundt hodeåpningen, som er myk og behagelig og skaper en litt sånn, ikke vindtunnel, for det er det ikke, men det blir et litt annet klima, litt roligere rundt her på grunn av en sånn litt stor krave. Denne posen er også spesiell i og med at den har en åpning for høyrearmen. Så her har du altså en glidelås, hvor du da kan ta høyrearmen ut. Den kan du enten lufte med, eller du kan ta ut armen for å gjøre ting utvendig, eller rett og slett bare ha armen ute av posen. Jeg liker det ofte hvis det ikke er alt for kaldt, så liker jeg å ha armen ut av posen. Men så har vi to armer, så det er ikke nok med at bare høyrearmen skal ut, men vi vil jo at venstrearmen også skal ut, og det er gjort på en snedig måte. Da har vi tre glidere på glidelåsen, så flytter bare opp de to nederste, og da har du en åpning til arm, til venstrearmen også. I tillegg så har du en tilsvarende fotboks her som ytterposen, sånn at den er formet sånn at føttene har plass nok, men ikke alt for mye plass. Det skal være romslig, men det må ikke være for romslig. Jo mer luft du har inne i soveposen, jo mer luft må varmes opp, og jo lengre tid tar det før du er ordentlig varm og god inne i soveposen. Fint med de to posene her er at du kan bruke de sammen på vinterturer når det er ordentlig kaldt, eller du kan bruke dunposen alene på vintertur når det er ned mot minus 15, så holder det, da behøver du ikke ha med den andre. Eller hvis du er på en tresesongstur, så kan du også bruke ytterposen. Nå, ytterposen er jo litt større enn en del andre poser, for den skal jo ha plass til denne dunposen inni. Så den er ganske romslig, og det betyr at jeg tror ned mot minus 5 så er det ålreit, men du er komfortabel i hvert fall rundt nullpunktet, uten noe problem for de aller fleste. Så egentlig så er dette to poser i en. Det er jo sånn perfekt. Hvis du bare skal ha en sovepose, så kan du egentlig ha denne, og så bruke den hele året.